Ja, velkommen til sendingsene til Menn Gud. Og jeg er begynner med at jeg var en vittnesbord her i kvalt. Men Arjen, så skal jeg lese et velkjent ord ur Ron Brownen. Og jeg får be til jeg som lortar om at huksa om heter her, som stender her. Og huksa om at djeva til lov til Jesus i kvalt. Her stender at omtog vi munnen noen gjotta Jesus som Herran, og trost og hjertan noen at god rastan opp for en og deg, så skal du være frelst. Frelster, jeg kan vittne at jeg er frelster. Til ikke av meg sjølven, til det kan ikke være av meg sjølven, at Jesus sjølven kom og gjør det alt det som gjør det skuld. Hvis vi regner sjølven, så er det samme som at av vanvira og nye gjerra til han som han gjør det. Og var det nækka som vi skulle gjøre selv, så hei god ikke sendt sånsyn. Anten sendte han sånsyn å gjøre alt som krautest, eller sendte han slett sitt. Men han sendte han, og til dette som jeg sa som en lydesmadranger, at Jesus har gjort alt for meg. Jeg gikk i sundagsskolen, jeg gikk i møte, og jeg hørte mine foreldre, to som heter. Og jeg tror at troen leid av det, at det var nok som Jesus har gjort. Så er man sjåvande bonaver, andalige, oppe gjør noen årene som færre nere. Og det er sjåvande tog at man hever i ødlund veiklega, eller så leist, rent at lise og ikke såre. Jeg vil ikke si at det er etna som er så vel som den ene finne burde gjørst, men jeg har vel lise og ikke såre fra at jeg var unger, og ta og hilde meg til herren, og til en eget som en som tryggvandig er eier og magjere. Det kan være at du har kommet nøyler til trygg, kanskje så senest det er, kanskje du har kommet til trygg, men du tar vi og Franklin Graham har møtt oppe i Halse i Havn for 2 weeks så gjerne, eller knappt her. Så skal du vite dette at hever du vært til Jesus, hever du gjort han som Herre og Frelser, så hever han tidlig mot det her, oansett hva du føler. Og det så leis, så vil jeg anbefale deg at lese og ikke sår. Det er ikke en spørning om at lese så nek eller så lydet, eller studera så nek eller så lyte og så vad så gör. Men att du läser ett synte, en halv kapitel döme som dagen och vänder det till att be och tacka Herren och så vill du och på tamma att han vill du mennast och i trunne. Mennast och i trunne, växa i trunne, växa i Herren och växa i förståelsen av det andliga, växa i förståelsen av evangelien och av frälsen och söka mer och mer. Frelsan er så eller nekst større enn akkurat det som vi opplever da vi blir frelst. Vi opplever bare en part av det. Og det er så nekst større. Og meningen er god vil at vi skulle oppdage mer og mer vi frelsene. Og det kunne vi gjøre ved at livet sammen med gode. Herren, vi gjør noen bøn og å lese i bøn. Vil du bli frelst? Vi låser Johanne under vår munnen og gjør det Jesus som Herre. Og tror du hjertan at god resten opp for en av deg, så skal du være frelst. Er det stendig at han som tror hever av et liv, du så elsker jeg god heimen, at han gav sånn sin egenbarna, for jeg kvørt han som tror han, ikke skal han fortapast, men heva av et liv. Her stendig da av medtallet klart. Hva merker det her? At trykva. Hva er det vi skulle trykva? Jesus har gjort alt. Han tog syndene bort. Han bøtte for alle dine synd. Han oppfyllte alt krøvgods motvist her og tynnere synd. Det som du nå skal, det som god nå bøyer etter, er at du gjøtter uten hjerte og uten munnen i for god at du tror av sin her. Si en av bøn som hæsa til dømes, ved den egne åren, god, jeg synes ikke at jeg er en syndare.
og jeg veit ut fra året tøynen, at sånne tøyn døye for meg. At han tok borster atler mine synder. Han gjør alt som gjør han skal. Jeg trykker ved døy, men jeg skiljer seg lyd i alt døy, men jeg trykker ved døy, og hjelp til meg nå at livet fyrir til. Kjem en mer av kvinna, barn eller vaksen som kjem til herren, ved sin ekne åren, det jottanen som herren bojar etter. Og han sier, om du vil munnen og jotta Jesus som herren, og tror i hjertan at Gud reiser opp for en dag, så skal du være frelst. Amen.